ikke du følt med at det kaldt i det andre? Du sitter som har kommet på det. Jo, det sto jo det jo. Se her nå. Jeg har ikke fått noen varsling på Twitter om det i hvert fall. Stasjonen Drammen rykker ut melding om mulig lastebilbrann i Bragenes-tunnelen. Den har ikke fått opp noen varsling i hvert fall. Står det? Der. Står det med deg? Der og der. Jeg fikk ikke opp noen varsel på det. Kunne du spørt? Det har ikke jeg fått noe med. Nå er han så lei seg, for han ikke har fått meldingen ute på den Twitteren. Sitter han og blar med alle Twitter-meldingene, bare hvorfor har ikke jeg fått den meldingen? Det er så ass. Vi er ikke lei med for det, Jøye. Vi har kommet frem til Kongsberg og Verste, og siden sist du var her så har du kommet litt vann. Og kommen er borte der et eller annet sted, tror vi. Vei til vannet. Det er Snickers og Stratos. Problem. Hele taket er på vei ned. Så nå har vi evakuert, fått ut det viktigste. Det er bare tidsspørsmål for hele dritten går til her nå. Hva skal vi ha ut herfra? Grillen! Det har i hvert fall begynt å komme noen folk for å se her. Vi har i hvert fall fått ut noen stoler og sitter der og følger med. Så vi blir sittende her en par timer nå, og se om de klarer å få stø opp alt sammen. Det er jo midtre stolpe som har knekt.
Så vi skal prøve å få støa opp det med noen paller og sånne ting, så... Her blir det folksomt etter hvert. Moro! Tilbake med mer etter hvert. Vi ses!